Det er Geir Lippestad, jeg er på Grønland, og det er en fantastisk stemning her. Masse mennesker og veldig mange positive. Og mange som meg stemmer Arbeiderpartiet fordi vi er opptatt av et samfunn hvor vi prøver å behandle hverandre likt. Hvor vi prøver å behandle hverandre menneskeverd og ikke dele folk opp i A- og B-folk. Men tenker at alle er like mye verdt, og like mye verdt for samfunnet Norge for at vi skal utvikle oss videre. Så gå og stem Arbeiderpartiet på mandag, så har vi en fin fremtid sammen.